Tar man et raskt overblikk over Zapfes litterære produksjon, ser man også snart at tyngdepunktet i hans forfatterskap ligger dypt, at hans engasjement i kulturdebatten i særlig grad konsentrerer seg om livets grunnleggende spørsmål om hva det betyr å være menneske. Men i barske gleder bryter hans robuste humor gjennom, og epistlene der er noe av det herligste våre litterære sportsmennesker vet å lese. I hovedverket derimot, om det tragiske fra 1941, fraskriver Zapfe tilværelsen enhver mening, vi er kastet ut i et kosmos der døden er det eneste sikre. Det er sagt av Zapfes mange beundrere at det tragiske er skrevet med sjelden entusiasme.